Nå truer også AUF-leder Trond Giske sin partikollega Opseth med motanmeldelse hvis ikke Opseth trekker anmeldelsen av AUF. Hva mener egentlig folk på gata? Først så slipper AUF mye billigere fra den enn alle de andre. Og så kommer Trond Giske tilbake og truer likevel. Er det høflig? Hva med å si tusen takk skal du ha, onkel Kjell? Kjell Opseth. Ja, lua hans er jo bra, den der båtlua. Nå går jo for så vidt alle med hva de vil, så det spiller jo ingen rolle. Til høsten så blir det powerdressing. Arbeiderpartistilen, sportsdansfrisyrer for damene, røde roser overalt. Best å være grov, bare vent og se. Du, antyder du at jeg er AUF-rel? Ta så bli med utenfor og si det der en gang til, da. Innenfor, da. Ja, nå ser jeg at noen vil hive ut nazistene fra Fremskrittspartiets ungdom. Når det endelig kommer litt frisk norsk ungdom som betaler sin egen kontingent. Ja, kanskje AUF og disse andre har gjort noe veldig ulovlig. Men hva betyr det? Tenk fremover, tenk tegnetiden. Hva ligger i luften? Svindelluk, bedragerimoten, store lommer, kanskje tusenlappene stikkende ut overalt. Ja, husk på at det var jeg som fant på dette først. Ja, nå sikter de jo å forsyne meg Rostoft også, gamle sjefen i kreditkassen. Ja, han skal ha oppgitt for lave tap. Ja, for mange medlemmer, for lave tap. Galt blir det uansett. Jeg synes det er trist her når Arbeiderpartifolk begynner å anmelde hverandre. Kan de ikke bli enige da? Enten så jukser ingen, eller så jukser alle. Ja, det er jo veldig overdrevet at ungdomsorganisasjonene liksom bare driver og jukser. Det vet vel jeg, så mange ganger som jeg har vært med i sosialistisk ungdom. Nei, men altså, det er jo rimelig tøft også. Jeg mener, to mann, face to face, og så trekk anmeldelsen, ikke før du trekker din.